Organisasjonen Lederne har potensialet til å organisere langt flere ledere. Samtidig er stadig færre nordmenn opptatt av å være medlem av en organisasjon. Som forbrukere er vi mindre lojale enn før. Globalisering og digitalisering endrer samfunn og næringsliv. Forretningsmodeller og bedrifter forsvinner. Nye næringer og virksomheter utvikler seg. Arbeidslivet endrer seg. Synet på ledelse endrer seg også. Skille mellom leder og ansatte viskes ut. Hva betyr dette for arbeidstaker- og arbeidsgiverorganisasjonene? Hvem blir vinnere, og hvem blir tapere? Lederne er flinke til å rekruttere nye medlemmer, men mister også mange. Konkurransen er tøff, men lederne skal bli den mest fremtidsrettede organisasjonen i norsk arbeidsliv. Skal vi lykkes, må vi sørge for at ledere i alle bransjer, på alle nivåer, i alle aldre, over hele landet, vet hvem vi er og hva vi står for. Medlemmer, tillitsvalgte, ansatte og styre har satt bilder og ord på lederne, og på lederne slik de ønsker å endre organisasjonen. Styrets beskjed var klar. Prosessen skulle være åpen, samlende og inkluderende. Over 250 personer har bidratt med verdifulle innspill på til sammen 11 workshops over hele landet. 2195 personer har tatt seg tid til å delta i medlemsundersøkelsen. Sammen har vi utfordret det bestående og turt å endre organisasjonen på jakt etter noe bedre. Bedre for organisasjonen, bedre for medlemmene våre, bedre for potensielle medlemmer, bedre for arbeidslivet. Ja, faktisk bedre for Norge. Lederne må fremstå som tydeligere på hvem vi er og hva vi står for. Vi skal bygge gode ledere og dermed redusere antall arbeidskonflikter. Jeg skjønner ikke at ledere tør å ta en lederjobb i dag uten å være organisert. Vi må bli friskere, sunnere og yngre. Sammen har vi kommet frem til mange viktige konklusjoner. Organisasjonen er overmoden for endring. Vi ønsker en ny kultur. Ledelse handler ikke om personalansvar og titler, men om noe vi gjør. Vi ønsker et ledelsesbegrep som favner alle medlemsgrupper. Lederne skal bidra både til å bygge gode ledere og ta vare på medlemmer når de trenger det. Lederne skal være en pådriver for god ledelse i arbeidslivet. Med gode ledere får vi færre konflikter i arbeidslivet. Lederne når ikke de unge. Dette er en av våre største utfordringer. Hver og en av oss har et ansvar for å inkludere og få frem unge ledere i alle deler av organisasjonen. Lederne skal være til for ledere. Vi har også blitt enige om verdier vi kjenner oss igjen i, satt ord på misjonen vår og kommet frem til en visjon vi kan strekke oss etter. Tre verdier har skilt seg ut. Tydelig, inkluderende, troverdig. Ledelse handler om noe vi gjør. Ikke om den tradisjonelle begrensningen til personalansvar og titler. Gode ledere tar ansvar og er oppriktig interessert i menneskene rundt seg. De skaper resultater ved å spille andre gode. De lytter, lærer og deler. De er beslutningsdyktige, tydelige og ærlige. De motiverer til innsats for felles mål. Gode ledere er rollemodeller for andre. Organisasjonen Lederne er nå beredt til å endre hvordan den optimaliserer medlemsdemokratiet, medlemsfordelene og administrasjonen. Alt for å bli mer attraktiv for nye medlemmer. Alt for å bli den mest fremtidsrettede organisasjonen i norsk arbeidsliv.